Borten for alltid et land i det fjerne over bakker og berg. Bak den 11. stjerne finnes et snødekket isfjell der hvitpepperen gror. Det er her julenissen har sitt kontor. Det er 21. desember, og 3 dager igjen til jul. Det er grytil i morgen. Nisseline sitter på kontoret sitt og snakker i telefonen, da nissen kommer stormende inn gjennom døren med en horribel nyhet. Nisseline, hjelp meg! Violetta er syk! Nisseline ser ikke ut å forstå alvoret. Slapp av, ta deg en marsipankule. Jeg har fikset vikar. Har du? Men klokken er jo ikke 6 engang. Violetta ringte meg tidlig i morges og fortalte at ikke hun kunne stille i dag. Hva? Har hun ringt til deg også? Ja, 3 ganger. Nisseline tar nissen med til nisseverkstedet for å hilse på den nye medarbeideren. Jeg er fortsatt urolig, Nisseline. Violetta er uerstattelig. Ingen er uerstattelig, nissefar. Han heter Kjeshimir og er en av de beste vikarene jeg har hatt. Det var meningen at han skulle vært her fra starten, men han var utleid til FN. Nissen tygger litt på informasjonen. Kjeshimir? Er det et nissenavn? Ja, det er et helt vanlig nissenavn. I Polen. Ah! Det er 21. desember, og det er 3 dager igjen til jul.